Hvorfor er det så viktig å stemme Fremskrittspartiet, spesielt i Vestfold? I Vestfold så er det faktisk viktigere enn noe sted i landet. Jeg understreker at det er viktig å stemme Fremskrittspartiet uansett hvor du bor. Men i Vestfold så er det faktisk sånn at vi er i ferd med å kunne vippe hele flertallet i Norge. Den rød-grønne regjeringen i dag, den sitter der med et veldig lite flertall. I Vestfold så er det sånn at vi har muligheten til å få to borgerlige fler enn det vi hadde sist. Både det såkalt siste mandatet som Fremskrittspartiet kjemper mot Arbeiderpartiet og SV om, hvor vi håper å kunne få inn Morten Stordalen. Og i tillegg til det så håper vi at det såkalte utjamningsmandatet også kan vippe fra SV i dag til et borgerlig parti. Så i Vestfold så er det viktigere og riktigere enn noen gang å stemme Fremskrittspartiet. Og en stemme her, det er en stemme som virkelig kan bety at vi får borgerlig flertall i Norge og et styre som skal fornye Norge. Hva vil det si for Vestfold at vi får et borgerlig styre da? Det betyr at vi for eksempel får politikere som er villige til å stå opp og kjempe for det syvende byggetrinnet på sykehuset i Vestfold. Det er viktig fordi sykehuset er i ferd med å sakte akterut, i tillegg til at det er i ferd med å falle ned. Plutselig kan vi våkne opp, og så er sykehuset i Drammen eller i Telemark. Sånn kan vi ikke ha det. Vi trenger politikere i Vestfold som står oppreist og kjemper mot både statsråder og helseforetak. Sykehuset i Vestfold skal på plass, syvende byggetrinn skal bygges, og Fremskrittspartiet kommer til å foreslå og gjennomføre det. Kan du sette en tidsfrist på det? Hvis vi får rent flertall, så begynner vi med å gi go allerede i første statsbudsjett. Og det meste ligger faktisk allerede klart. Byggeprosessen er forberedt, reguleringsplaner er ferdig. Det er egentlig bare én ting som mangler, og det er politisk vilje, og politisk vilje, det har Fremskrittspartiet.